Og den superenkel. Den veldig enkel. Martinus, det du. Ja, Marcus. Martinus. Baby look dum dozen. Baby look dum. Ja, det med. Det tror jeg. Jeg har den beste dansen mot deg. Ja, Marcus. Martinus, det du. Ok, ja. Så da gjør du sånn. Sånn. Altså, det er... Den er lett. Det er ingen av oss, fordi vi har aldri hatt en kjæreste. Det er mest på telefonen, eller? Det er mest på telefonen. Og den er superenkel. Den er veldig. Helt ja. Den var litt sånn der... Den var litt sånn silent, awkward... Jeg liker dere. Det går fint, det. Nice!